I dag samles toppledere fra norsk og internasjonalt næringsliv seg på konferansen Partnership for Change. Og på operan diskuteres det sosial innovasjon og hvordan næringslivet skal ta ansvar for å sikre en bærekraftig utvikling. Og reporter Ida Anna Haugen, hvorfor må vi ha en konferanse om det? Jo, for om man ikke diskuterer dette, så vil ikke verden bli et spesielt hyggelig sted å være i fremtiden. En som kan mye om hvordan det vil bli da, det deg, Per Sandberg. Hvorfor må bedrifter begynne å tenke annerledes? Det vi ser når det gjelder bærekraftighet og business er jo at det skjer en mognad just nu de siste årene. Det vi ser at bærekraftighet er en drivare for affärsväxt. I stort sett alle bedrifter jeg jobber med i min konsulentverksamhet, går til oss med det tema. Hur ska vi kunna profitera på bærekraftighet? Varför må de tänka bærekraftigt? Det är för att på något sätt megatrenderna med befolkningsväxt, rikedomsväxt, resursförbruk skapar en press där det blir helt nödvändigt med ökad resurseffektivitet och också social inklusion och därmed på något sätt tyngre och starkare än förut. Hvordan skal bedrifter tänka för att få till detta? Det viktigaste är väl på något sätt och det allra viktigaste är att tänka på bärkraftighet som en succéfaktor för näringsliv. Det är ett business case. Det är fantastiska möjligheter. Vi börjar också en del av den här mognaden är att vi ser mer och mer möjligheterna till lönsamma bärkraftiga lösningar. Så det är det första och så måste man driva sin innovation i riktning av bärkraftiga lösningar och man måste ha partnerskap som på den konferensen vi är på nu. Näringslivet ensam kan inte leverera de lösningarna. Det behövs partnerskap med NGO, med politiska myndigheter och institutioner, med akademia. Och politiska myndigheter, där har vi dig Trond Giske. Hvordan skal dere legge til rette för att man kan tänka bærekraftig i sin forretningsdrift? Det kan vi gjøre på mange måter. For det første så kan vi gjøre det i våre egne selskaper, der vi eier, har forventninger til at statsselskaper er gode på samfunnsansvar, på miljø, på sosialt engasjement. Og så kan vi også bidra til å spre informasjon, kunnskap og nytten av sosialt ansvar i private bedrifter. Jeg tror flere og flere ser at det ikke er en motsetning mellom god forretningsdrift og det å ta samfunnsansvar. Det er en sammenheng. De selskapene som ikke tar dette ansvaret blir ofte brutalt straffet, både av kundene sine, av forretningspartnere og ikke minst av investorer, som stiller mer og mer krav til selskapene de setter pengene sine inn i. Ja, du nevnte det. Staten er jo selv en stor eier. Hvor bevisst er dere på å tenke bærekraftig utvikling? Ja, vi er veldig bevisst på det, og senest i fjor vår, hvor vi la frem en ny eierskapsmelding, så skjerpet vi kravene både til hva selskapene skal rapportere på, og hvordan de skal håndtere ulike samfunnsspørsmål. Og så driver vi også et internasjonalt samarbeid. Vi støtter opp om de standardene som utvikles internasjonalt, forventer at våre bedrifter følger dem, og har også en dialog med de private selskapene. Og så er det også en side ved dette, nemlig at man bruker forretningserfaringer, business-talentet, til å utvikle sosialt entreprenørskap, bruke de samme metodene til å lage nye organisasjonsformer og ideer til hvordan samfunnet kan bli bedre. Så her går ting hånd i hånd. Det er, som Per sier, mye god forretningsdrift i det å ta ansvar, det å ta miljøhensyn og det å utvikle samfunnet. Så det er altså ingen grunn til å ikke tenke bærekraftig hvis du går med en liten gründer i magen og har lyst til å starte opp en bedrift. Trond Giske sier han vil legge til rette for det, så da får vi høre på han.